kommer selv. Og hva du dår ordre på? Jeg sitter jo opp med sanger nå. Ja, det sitter jo opp med sanger. Jeg sitter nå. Ok. Jeg er klar nå. Jeg er klar. Sink. Ja, ok. Vær best, Jesus, lov og vær. Til jeg, amma. Vær tang, som beste baller gjør. Kjell meg til amma. Amma elsker rødt. Med eie bøtt og tråd. Men mest av alt, hun elsker amma min. Så du spiller solo? Amma, du måste ikke spille skott. Ikke må du spille skott? Nei, nei, nei. Ok, så sitt jo meg. Hvor er tang som er så fitt og bløy? Til jeg amma. Hvor er tang som alt du giver tøy? Oha, amma! Amma elsker rød. Det jo bøtten og trød. Men mest av vød, hun elsker amma mer. Kan du spille hjertet? Det var dame! Orde, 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 dame! Jeg synker, orde, dame! Nei, du stopper, dame! Hvor er vi ikke lyse nægra bøk? Til jeg, amma! Men hvor er bæge vys og syra klok? Amma! Amma elsker rødl, bæge bøtten og trøll. Men mest av vøtl, hun elsker ramma min. Amma, hva skal de halte, amma? Jeg må gjøre det ferdig spjallet, må jeg ikke si noe? Jeg tykker jeg at du har vært vitt. Haha, det er røst! Jeg tykker jeg at du har vært vitt, altså, om man er i alt vær vitt. Å, beste, Tom!